Okej, så bra att se så många på detta tema. Jag ska först ta en väldigt kjapp analys knyttet till det som står i produktivitetskommissionens rapport. Det är en svær rapport, så nu blir det överskrifter. Och så ska jag gå på det som är problem och lösningar på digitalisering. Norge är kårat till världens bästa land att bo i 12 gånger på rad av FN. Produktivitetskommissionens analys är likväl det att vi bara är middels på det vi ska leva av i framtiden, alltså det som går på kunskap och innovation. Vi står i ett varslat vändepunkt. Det är inte nytt att Norge nu går in i ett vändepunkt. Det är bara att det kom väldigt väldigt brått på med detta fallet i oljeprisen. Och det som är analysen här, det är att vändepunkten är kommet. Vi är dåligt förberett. Mycket tyder på att den pengerikligheten vi har haft de senaste åren har maskerat problemen med en svekkad produktivitet. Och produktiviteten i Norge har alltså fallit till under 1% per år i produktivitetsväxt. Vi ser på åren 2006-2014 från tidigare runt 3% hvis vi ser på perioden 1996-2005. Produktivitet, alltså det att vi stadigt får mer ut av resurserna, är helt väsentligt för vår välfärdsutveckling. Offentlig sektor må i väsentlig grad själv bidra med en produktivitetsförbättring i sin egen tjänsteproduktion för att hindra att vi får stora finansieringsutfordringar. Och speciellt nu när åldringen av befolkningen sätter in för allvar. Utan produktivitetsväxt så kan vi få en tillnärmad stagnation i intäkt per inbyggare. Och vi kan också få en väldigt stor skattebudget på de som är ung idag. Och detta här kan föra till en fördelningsutfordring som kan få det att knaka i sammanföjningen i det som är den norska modellen och som vi alla är så stolta av och är så upptatt av att kunna bevara. När det går på digitalisering och analys av Norge på detta område så är analysen följande. Vi ligger högt uppe när det gäller att vara på måte ett digitalt samfund i internationell sammanhang. Vi har tagit i bruk mycket teknologi. Bredbånd har vi, bruk av internet, digital kompetens och digitala tjänster. Ja, vi ligger högt uppe. Men utvecklingen de senaste åren har varit svag. Vi har rätt och sett saker efter. Hvis vi ser på de siste årene. Og det betyr at utviklingen på digitalisering i Norge nå går saktere enn i andre land som vi pleier å sammenligne oss med. Og både EU og FN-målinger bekrefter dette. Jeg skal bare ta litt fra en av disse målingene. I FNs siste rapport knyttet til dette med e-forvaltning, som sammenligner 193 land, så har Norge falt fra en 8. plass i 2012 til en 13. plass i 2014. Men hvis vi stuper inn i kategorien digitale tjenester, så har Norge falt jevnt fra første plassen i 2008 til nummer 18 i 2014. Så her ser dere at utviklingen har gått sakte. Og noe av dette skyldes antageligvis at etter finanskrisen i 2008 så har en rekke andre land vært helt nødt til å sette inn en kraftig tiltak for å effektivisere offentlig sektor. Norge har ikke hatt det samme presse, og digitalisering har vært et viktig virkemiddel nettopp for å få til en bedre og billigere offentlig sektor i andre land som har hatt større finansielle utfordringer enn oss. Ja, derfor så ser det ut til at det rett og slett er dyrt å være rik. I den forstand at vi ikke utnytter potensialer og muligheter, og vi får rett og slett en situasjon hvor både innbyggere og staten går glipp av store gevinster. Digitalisering og bruk av teknologi er den viktigste drivkraften for fornyelse og produktivitetsvekst i offentlig sektor. Denne drivkraften her er sektorovergripende. Hvis vi først innser på ordentlig at dette er et område som helt klart peker seg ut i forhold til at vi ikke kan la hverken etater, kommuner eller forvaltningsnivå kunne holde på og drive på med dette hver for seg, slik vi driver på med i dag. Da innser man også hva som er løsningen, og da går jeg rett og slett over på hva er hindringene og hva er løsningen sett fra mitt ståsted. Og der har jeg lyst til å starte med at noen tror at det er denne sektorstyringen i Norge, eller ministerstyret, som er det største problemet. For at vi ikke får til en samordning på områder som skriker etter å bli samordnet. Det mener jeg er en feil analyse.
Vi må slutte å skylde på det. Ministerstyret er bra. Det gir en tydelig, det gir tydelig ansvar og er en effektiv styringsform. Men vi har en alt for streng forståelse i også å kunne utnytte muligheter for å kunne samordne innenfor denne styringsmodellen. Dette styringssystemet vi har er ikke til hinder for at flere ministre kan dele på det ansvar. Det er heller ikke til hinder for at vi kan få opp sterke koordinerende sjefsamordnere som får fullmakta til å være det jeg kaller dirigenter, nemlig å få opp gode beslutningsunderlag, få gjennomført på tvers av både etater, kommuner og stat, og også da ulike forvaltningsnivåer. Og grunnen til at jeg liker å bruke dette dirigentbegrepet, det er jo rett og slett at en dirigent, den styrer ulike stemmer eller ulike instrumenter og får til da fantastisk musikk nettopp ved å spille på det samspillet som må til. Så det må vi ha, sjefsamordnere, eller det man kan kalle da dirigenter. Jeg har bare lyst til å være innom at Direktoratet for forvaltning og IKT, Difi, er nylig blitt evaluert. Evalueringen sier klart at denne etaten, som da skal på en måte stå for samordning på dette på digitalisering, er alt for svagt når det gjelder å være en strategisk pådriver og kunne drive frem samordningsprosesser. Departementet har valgt å ikke gjøre vesentlige endringer, hverken i Difis organisering, grenseflate mot andre eller oppgaveportefølje. De har fått noen nye virkemidler, og det er i og for seg bra, men dette løser overhovedet ikke det problemet som man har nå i forhold til å få opp et organ som kan sørge for nødvendig fremdrift i digitaliseringen av offentlig sektor. Der gikk den sjansen fra oss. Så hva skal til? Jo, vi må ha en sterkere sentral styringsstruktur på digitalisering. Dette presser seg også frem hvis vi tar brukerne på alvor. Siste rapport fra Riksrevisjonen viser store forskjeller i digital modenhet mellom kommunene. Og innbyggerundersøkelsen viser det samme for statlige virksomheter. Veldig ulik modenhet. Vi holder på hver vår tue. Men hvis vi tar innbyggerperspektivet, brukerperspektivet, de er opptatt av god kvalitet på tjenester. De er ikke opptatt av hvordan vi er organisert. Og hvis man tar det brukerperspektivet og ser de mulighetene som nå er der for å være i dialog med brukerne for å utvikle digitale tjenester, så er også det et trykk som burde få denne samordningsfunksjonen opp og stå. En sånn sentral styringsfunksjon må ikke bare utløse sånn det der med mer læring på tvers. Det er viktig nok, men den må omfatte at det etableres flere gode obligatoriske fellesløsninger som brukes av alle, til beste for innbyggerne, og slik at vi får økt kostnadseffektivitet. Altinn og ID-porten er gode eksempler for så vidt på sånne type fellesløsninger som jeg her snakker om, men vi må få flere. Sist har vi også nå fått felles digitale postkasser, riktignok to, og et nytt sånn kontakt- og reservasjonsregister. Og da skal jeg illustrere med et eksempel fra Lånekassen hva som er noen av problemstillingene som også man må være oppmerksom på når man går i gang med en sånn type sentralt organ som jeg er opptatt av. Lånekassen etablerte sin digitale postkasse i 2006, nesten 10 år før staten nå kom med sin. Nesten 10 år! Lånekassa spart titalls av millioner kroner i denne perioden. Hvorfor går det så sent med teknologi og muligheter som er der? Vi finner opp løsninger på hver vår tue og holder på. Så det er en veldig sånn tempodimensjon som også er viktig å ta tak i, fordi vi ser at på det digitale området så går tempoet stadig raskere. Et annet eksempel som jeg også bare har lyst til å illustrere litt, da ID-porten tok inn bank-ID som påloggingsmulighet, og Lånekassa koblet sin signeringsløsning på det. Så i løpet av bare et år så fikk vi da digital signering av gjeldsbrev. Det gikk fra 8% til over 90%. Og det viser det at når man spiller sammen med det som er bredt ut i markedet, og spiller sammen med markedsløsninger, da får vi det til å svinge, folkens. Skjønner dere? Det er noen gode eksempler som man kan gripe tak i, men tempodimensjon er selvfølgelig et aspekt her som gjør at man må ha et kraftfullt organ som er i stand til å følge med på denne utviklingen, plukke opp ting som kan være egnet for fellesløsninger, og selv drive frem
det som kan være til beste for å få et bedre grensesnitt mot innbyggerne. Så har jeg ett siste tema som jeg også da har lyst til å trekke frem. Det første var løsning, få et sterkt samordningsorgan på digitalisering. Det andre jeg har lyst til å bare trekke frem avslutningsvis, det er rett og slett at det er for lite trykk på gevinstrealisering i IKT-prosjekter. Og det fører også til at man kommer i en situasjon hvor prosjektene ofte også er dårlig analysert med overvurderte gevinster og undervurderte kostnader. Hvis man får en forpliktelse på den gevinsten som man tenker at man skal ta ut, så vil man også få økt realisme i de planlagte prosjektene. Så veien nå er å få til mye sterkere gevinstmekanismer, få forpliktelse på det. En rapport fra Rambøll har vist at 90% av offentlige virksomheter mangler en systematisk tilnærming til gevinstrealisering. Bare 21% av disse virksomhetene anser redusert bemanning som en relevant gevinst fra IKT. Og bare 4% har gjennomført redusert bemanning knyttet da til IKT-prosjekter. Det er ganske nedslående tall. Så vi må få en sterkere oppfølging av gevinster. Og det dreier seg for det første om en klar marsjordre fra det øverste politiske nivå ned i forvaltningen i å si at gevinster skal tas ut selv om det smerter. Selv om dette er ubehagelig. Vi kommer til å trenge alle hender og hoder i dette samfunnet hvis vi ter oss riktig, så vi kan ikke la være å gjennomføre de vanskelige omstillingene. For eksempel å avvikle manuelt arbeid der digitaliseringen kan ta over. Dette er tungt, dette er ubehagelig. I tillegg til den marsjordre så må selvfølgelig ledere i staten kjenne sin besøkelsestid og stå i dette og bruke sin handlingskraft til å få tatt ut disse gevinstene. Til beste da, både for å få bedre tjenester og selvsagt en mer effektiv offentlig virksomhet. Så det er de to temaene, en sterkere styringsorgan og gevinstrealisering, som jeg tror jeg skal ta i denne omgang, så håper jeg kommer tilbake til mange andre ting senere. Ok! Ja. Digitalisering er spennende. Her har vi neste perspektiv fra Morten Meier. Vær så god. Ja, takk skal du ha. Når jeg har lyttet til og sett på Marianne Andreasen i 10-12 minutter, så skulle jeg jo ønske at jeg kom fra Nord-Norge, ikke fra innlandet. Men vi er som vi er. Jeg har lyst til å starte der Marianne slapp rundt gevinster, men dra det inn i produktivitetskommisjonen og putte det inn i perspektivet om hvorfor digitalisering av offentlig sektor er viktig. Og det er ganske enkelt knyttet til de store utfordringene Norge står overfor. Med utflatende etter hvert synkende petroleumsinntekter, store utfordringer knyttet til demografiutvikling, store nye oppgaver i pleie, omsorg og helse, en innvandrings- og integreringsbølge som utfordrer oss både kulturelt og finansielt. Det er ganske enkelt behov for en betydelig produktivitetsvekst også i offentlig sektor for å gjøre oss i stand til å håndtere dette. Og jeg synes det er ganske påtagelig at når politikere snakker om produktivitetsvekst, så retter de ofte oppmerksomheten inn mot privat sektor og den konkurranseorienterte private sektoren. Men jeg lover dere, de fikser det selv. En internasjonalt orientert konkurranseutsatt industri, næringsliv, de møter et press hver eneste dag til produktivitetsvekst. Så derfor burde politikere og offentlig sektors oppmerksomhet mot det de faktisk rår over være mye større enn det den er. Og det er faktisk den internasjonalt orienterte konkurranseutsatte næringslivet som finansierer aktiviteten i offentlig sektor. Så uten produktivitetsvekst i offentlig sektor, så må du skrive ut en større skatteregning til den delen av det verdiskapende arbeidslivet som faktisk finansierer velferden vår. Derfor er digitalisering av offentlig sektor viktig. Så til hindringene. Jeg tror når jeg snakker hindringer, så snakker jeg også egentlig løsninger.
Og for å være sikker på at jeg rekker gjennom alle, så tar jeg alle raskt, og så skal jeg gå i dybden, og så ser jeg hvor langt jeg kommer før vi går inn i diskusjonen. Men når jeg sier hindring, utfordring, barriere 1, det er manglende interesse, kunnskap og innsikt på toppnivå i politikken og på toppnivå i den statlige ledelsen. Du må ha større innsikt i teknologi og teknologiens muligheter om du skal styre dette området godt. Inntil for ganske kort tid siden så hevdet jeg at det var IT-folkas utfordring å forstå mer av forretningen og virksomheten i det offentlige. Men jeg har skiftet standpunkt. Nå er det faktisk slik at det er ledelsen som må forstå mer av teknologien. Og jeg mener at noe av det som er, skal vi si, en viktig årsak til at vi ikke kommer lenger, eller er kommet lenger, det er at innsikten og forståelsen og interessen rundt teknologi som verktøy for å oppnå viktige mål i politikken ikke er tilstrekkelig. Det fører meg til punkt 2 på lista, og det er at fordi kunnskap, innsikt, interesse og oppmerksomhet ikke er tilstrekkelig, så står vi i fare for å gjøre viktige valg for fremtiden basert på gårsdagens løsninger i stedet for fremtidens muligheter. Dette området utvikler seg så raskt at uten å forstå hva som er i ferd med å komme, så velger vi løsninger når vi skal digitalisere i offentlig sektor som er basert på hvordan gårsdagen og dagen ser ut. Det gir oss ikke muligheten til å gjøre de løsningene og velge de løsningene som er, skal vi si, best til å håndtere de utfordringene vi står overfor. Så følger jeg opp Marianne. Det sektoriserte og fragmenterte statsapparatet skaper betydelige utfordringer. Vi har sterke vertikaler i det offentlige og i staten, og den manglende samordningen og styringen på tvers svekker mulighetene til å ta ut de gevinstene som vi gjerne skulle ha oppnådd. Og jeg tror, Marianne Andreassen, at altså, når jeg hører sånne honnørord som samordning og dirigent og koordinering på tvers, så tror jeg vi må være enda strengere og tydeligere. Det dreier seg om noen som blir gitt fullmakt til å ta beslutning. For jeg tror altså det er nødvendig at noen sier «sånn gjør vi det». Og så ligger det en forventning om at det er KMD og DIFI som skal ta den rollen, men de har ikke penger. Og du må knytte beslutning og ansvaret for koordinering til det faktisk også å sitte med budsjettmidler, for også i dette systemet så er penger makt. Marianne var også inne på dette med mangelfull sammenheng mellom investeringer og gevinstuttak. Jeg synes Marianne Andreassens egen organisasjon Lånekassa er et av de beste eksemplene på hvordan du kan drive frem gode digitaliseringsprosjekter og ta ut gevinster parallelt. Virkeligheten rundt den store digitaliseringsrevolusjonen som Lånekassa gjorde, var ikke fullfinansiert. Lånekassa måtte ta ut gevinster underveis for å være med på å finansiere investeringen i ny teknologi. Det tvang fram gevinstuttak, blant annet i form av bemanningsreduksjon. Og det er altså et ubehagelig faktum at gevinster knyttet til digitalisering av arbeidsoppgaver, automatisering, robotisering, er at vi må kunne gjøre bemanningsreduksjoner også i offentlig sektor, og det har vi ingen tradisjon for å gjøre. Vi pakker inn gevinstrealisering i noe som høres så fint og flott ut, men gevinster tas jo ut ved at vi jobber smartere, gjennom enklere løsninger og ha behov for færre mennesker til å gjøre de samme oppgavene. Det er dynamikken i den private konkurranseutsatte sektoren, men det er ingen kultur for å gjøre de tilsvarende tingene i offentlig sektor.
Det er en av barrierene for virkelig å kunne ta ut gevinster og for å øke produktiviteten også i den offentlige delen av økonomien. Jeg går snart inn for landing, men not invented here er også en utfordring i offentlig sektor. Det er en utrolig oppfatning om at vi er så spesielle og skal løse oppgaver selv og bygge ting nytt. Offentlig sektor suger til seg kapasitet av gode IT-hoder som skal skrive kode i stedet for å gå ut i et marked hvor de produktene du er på jakt etter i stor grad eksisterer fra før. Det er også med på å gjøre prosjektene og programmene mer komplekse, og det er med på å svekke mulighetene til å ta ut gevinster raskt. Til slutt, jeg har sittet på begge sider av bordet, både på den offentlige og den private siden, og det slår meg at det på begge sider er en mangelfull tillit til motparten. Offentlig sektor ser på privat sektor som noen som bare skal drive egen bondelinje, og som ikke har en interesse av et bredere samfunnsansvar. Mens privat sektor ser på offentlig sektor som et ineffektivt, kostbart uhyre. Konsekvensen av den manglende tilliten er at du etablerer kontraktsformer som skaper suboptimale leveranser. Du lager ikke noe rom for et partnerskap mellom offentlig og privat sektor, hvor du virkelig kunne ta i bruk den innovative kraften som ligger i et konkurranseutsatt privat næringsliv, som kunne være med på å levere inn bedre løsninger til offentlig sektor. Så jeg tror på en framtid hvor du faktisk snakker deg nærmere hverandre, og i større grad kan utnytte noen langsiktig partnerskap, som gjør at offentlig sektor i større grad kan få inn den, kall det innovasjonskraften som ligger i miljøer utenfor staten selv. Takk for oppmerksomheten. Ja, det var jo en fin bro over til nestemann som kommer fra privat sektor. Shahzad Rana, vær så god. Takk. Marianne sa at det var så bra at det var såpass mange som hadde stilt opp. Jeg vil vel driste meg til å si at det er utrolig synd at så mange har stilt opp. Fordi det viser bare hvor lite vi har fått gjort innenfor dette temaet her. Digitalisering går sakte, nevnte også Marianne. Jeg er fristet til å si det at med noen hederlige unntak, hvor tid var det den kom i gang? For i så fall så har jeg gått glipp av det. Vi må aldri glemme historien når fremtiden skal formes. Og da måtte jeg grave litt frem i gamle notater. Og dette er et sitat. Effektivitet og samordning, og samordnet IT-kommunikasjon i statlig forvaltning er en forutsetning for at departementene og de underliggende etater skal kunne løse sin oppgave bedre og mer effektiv, og derigjennom kunne tilbringe borgerne bedre tjenester. Dette kunne vært skrevet i 2016, men dette her er hentet fra Statskonsult sin rapport i 1999. Og så kan vi si det at, vet du hva, i 1999 så var Statskonsult ruset av hele dot-com-bølgen, så la oss nå gå litt til lenger bak. Stadig flere organisasjoner må derfor stille seg spørsmålet om de er tilpasset informasjonssamfunnet og i stand til å ta ut gevinster ved å være i informasjonssamfunnet. Blant annet må vi kunne vurdere deltakelse i samarbeidsnettverk og engasjement i fora som arbeider for felles løsninger som går utover den enkelte virksomhet. Offentlig sektor vil i så måte ha en særlig utfordrende stilling innenfor dette området. Dette er fra Steinutvalget i 1994. Og da er det fristende å spørre seg, hva i all verden er det vi holder på med her? Nå fikk vi en ny rapport i forrige uke. Det var da Produktivitetskommisjonen. Og enkelt sagt så har vi to grove valg som det står i den rapporten der. På ene siden å øke skattenivået opp mot 65%. Andre siden å effektivisere offentlig sektor med digitalisering. Hvis vi ser på de to valgene, og så tar vi første valget. For det første valget, hvordan vil politikerne velge? For det første valget så har norske politikere
en god, solid retorikk for å argumentere for økte skatter. Når vi ser på det andre valget, så mangler politikerne, som Morten Meier var inne på, nødvendig kunnskap og innsikt til å velge digitalisering. Dessuten så er det vel ikke mange politikere som tror at de vinner et valg ved å si at vi skal få gjort dobbelt så mye med halvparten av offentlig sektor. Og så kan vi da undre oss over, og vi står jo her og undre oss over, og det har vi gjort årlig siden 1993. 22 år etterpå, 23 år etterpå, så står vi fortsatt og undrer. Livet er herlig. Hva er det som får oss til å tro at nå skal vi klare det? Hva er det som i sin vesentlige, substansielle essens har endret seg for at vi nå skal klare det? Ingenting. Nå må jeg ta med brillene, for det går litt sånn on-off. Jeg må få med noen progressive briller her snart da. Det bør jo ikke komme som noen overraskelse at digitaliseringen oppleves som en gordisk knute. Mange regjeringer har prøvd. Dette er ikke bare én regjering. I de siste 22 årene så har det vært mange regjeringer som har prøvd seg på det. Dagens regjering har vel aldri vært så klar med budskapet sitt med å fornye, forenkle og forbedre. Men det paradoksale er at aldri mer tidligere har vi vært så handlingslamma som vi er nå. Også det store omstillingsbehovet, det har jo vært utsatt, for vi har en solid økonomi. Vi har hatt en solid økonomi. Og så sier Marianne at ja, men denne produktivitetstapet, den kom så plutselig. Vel, det er ikke noe mer plutselig enn at Torgeir Reve i rapporten sin i 2000 var inne på nøyaktig det samme temaet, og produktivitetsveksten var veldig svak selv på den tiden der. Og jeg tror den rapporten der, hvis jeg ikke tar helt feil, hette Et verdiskapende Norge. Som var for så vidt et solidt stykke arbeid. Men jeg tror dessverre at det som mangler, det eneste vi mangler, det var mer komplisert å reise til månen med alle parametrene som du kan vurdere på. Men det var én ting de hadde, og det var vilje. Det var vilje til å reise til månen. Vi mangler vilje til å foreta den reelle endringen som kreves i offentlig sektor. Så langt klarer jeg ikke å se den viljen der. Og så kan vi også spørre oss, fremtidige offentlige tjenester, hva er dette for noe? Vi har ulike forventninger til hva digitalisering innebærer. Alle offentlige instanser, en og alle, har sine ideer. De er sprikende, og de er fragmenterte. Og en annen ting er at, og så har vi jo da siden 1994 tatt det der med å putte borgerne i fokus. Dette er jo ikke noe nytt begrep som har kommet i 2015-2016. Og så er det ingen som har tatt inn over seg det at jeg som innbygger er revnende likegyldig til hvordan offentlig sektor har valgt å organisere seg. Det spiller ingen rolle for meg hvordan offentlig sektor er organisert. Jeg er bare opptatt av den tjenesten. Om den innbefatter 10 etater, ja. Men ikke la meg få lov til å gå og forholde meg til de 10 etatene. Det er helt likegyldig for meg. Jeg mener at fremtidens offentlige digitale tjenester, de vil være sammensatte av offentlig data, av privat data, av kryssreferanse til både kommune og statlige grenser. Det er den måten vi er nødt til å adressere digitalisering på. Og så en annen ting også, det er at den digitaliseringen som vi da ettersøker, det handler også om innovasjon. Og innovasjon er ganske enkel. Det er å utnytte teknologien til å skape nye måter å produsere, samhandle og kommunisere på, og ikke minst levere disse tjenestene. Og en naturlig konsekvens av det er da en økt produktivitet og tilfredshet. Og så er vi nødt til å få dette tverrdepartementale samarbeidet til styrke. For hvis ikke, så vil vi ikke få det til. Vi er nødt til å erkjenne at kanskje andre i mer eller større grad er flinkere til å skape nettopp disse innovative og sømløse tjenestene på utsiden av offentlig sektor, og ikke nødvendigvis offentlig sektor. Jeg tror nøkkelen, og det kommer kanskje som en overraskelse for dere, jeg tror nøkkelen til å få til dette er norske, små og mellomstore bedrifter.
vi har en urskog av små aktører med innovativ kompetanse, med god kompetanse, og jeg tror det å endre rammeverket, innkjøpsreglementet, sånn at de store offentlige prosjektene ikke bare havner på en håndfull internasjonale aktører, det er å åpne opp den døra, sånn at de små, i samarbeid gjerne med de store som har en finansiell muskel til å gjennomføre prosjektet, kan være med å dra det hjulet der. Og så skal Microsoft være så ærlig og erkjenne at vi er ikke verdens mest innovative folk. Det var noen som sa det på en spøkelig måte, at Microsoft er det siste selskapet som kommer på festen, men de er de siste til å forlate nachspielet. Hvis vi skal lykkes, så må vi få det samspillet mellom store aktører og små aktører til å fungere, og så må offentlig sektor klare å bruke noen av disse 400 milliardene de bruker til innkjøp, til å nettopp få det hjulet her til å gå i gang. Da. Vi skal ha en god diskusjon etterpå, så jeg skal hoppe bukke over en god del av de tingene som jeg skulle si. Men jeg har ett forslag som jeg tror, og jeg tror Marianne var litt inne på dirigenten. Vi trenger en sånn dirigent, men vi trenger én dirigent, ikke fire dirigenter. Det er det vi har i dag. Vi har like mange dirigenter som er statsrådet. Vi har like mange små solospillere som vi har etater. Og da blir det ganske kaos. Og så har vi ikke et felles notark. Det notarket er nødt til å skapes, fordi at akkurat nå så lyder det helt for gale. For å få til det, så er mitt forslag at vi er nødt til å opprette et technology office. Et technology office, et kontor som har én oppgave, og den oppgaven går på å skjære gjennom og ta beslutningene, sånn at vi kan få dratt digitalisering og redusere størrelsen på offentlig sektor. Hvis en ikke har det, en naturlig smertefull konsekvens, som Morten Meier var inne på, av en digitaliseringsprosess, er arbeidsledighet. Det er en naturlig funksjon av det, og vi er nødt til å bruke den naturlige funksjonen til å kunne skape nye ting etterpå. Men før vi og politisk nivå klarer å kjenne realiteten med at det vil forekomme høyere arbeidsledighet i offentlig sektor, så vil vi ikke få det til. Igjen, vi vinner ikke noe valg på det. Eller politikeren vinner ikke noe valg på det. Dette kontoret her skal også være organisert på den måten at den har en 2 års overlapp. Aldri likt som en regjeringsperiode, men det skal være en overlapp 2 år etterpå og 2 år i neste regjering, nettopp for kontinuiteten. Og så skal det være en rolle som kun skal bekles i maks 3-årsperiode. Det er ikke sånn sovende stol og beina på bord og kose seg og se solnedgangen. Men det går på at de rollene som kommer inn der, de skal være tidsbegrenset. Og styret i dette teknologikontoret består av ministerne fra KMD, finans og næring, samt statsministeren. Fordi at det er nettopp det som skal til for å få det hjulet til å spille og svive i sammen og kunne ha beslutningsmyndighet. Kontoret er nødt til å jobbe fra bunnen og ned, det vil si det må starte med innbyggerne og opp til stat, men det skal implementere andre veien. Det vil si det implementerer fra toppen og ned til bunnen. Men det er nødt til å synlige, redige, finne alle utfordringer som ligger fra borgernes perspektiv opp og implementere ned. Og så kan jeg jo si det at jeg liker å avslutte diskusjoner, eller ikke diskusjoner, men i hvert fall innlegg da. Ved å sette ting litt på spissen. Jeg pleier å si det at det substansielt sett så offentlige Norges arbeidsprosesser har ikke endret seg i noen vesentlig grad siden landet ble bygd etter krigstid. Substansielt sett, selvfølgelig. Vi har hatt noen transformasjoner. Regnestaven ble byttet ut med kalkulatoren, og kalkulatoren igjen med en PC. Men substansielt sett jobber vi på samme måten. Og så pleier jeg også like å utfordre meg å si at med dagens kunnskap og kjennskap til teknologi og borgere, hvordan ville vi organisert offentlig sektor i dag? Jeg tror det hadde vært en helt annen måte enn hva vi har i dag. Og jeg tror tiden er overmoden. Og det var overmoden i 1994. Og nå er han på vei til forrottelse. Takk for meg.
Tusen takk. Da var det siste mann ut. Eiril Sundberg, vær så god. Takk skal du ha. Skal jeg ikke prøve å konkurrere med Marianne og snakke fort? Det har jeg prøvd på før, og da ble det bare sånn snubling. På en måte tror jeg det passet godt at jeg kom til slutt, fordi at jeg representerer jo den av oss, tror jeg, som nå sitter nærmest brukerne, nemlig befolkningen, Oslo kommune. Vi merker jo trykket fra befolkningen på en ganske kraftfull måte hele tiden. Så har jo vi, og der merker jeg en klar fellesnevner, det som er sagt hittil, det samme inngangen til å tenke digitalisering, og det går rett og slett på at vi skal bedre kvaliteten på tjenestene våre. Og skal bruke jeg ikke ordet produktivitet, men jeg bruker ordet bedre ressursutnyttelse. Jeg skal allerede nå gi dere et litt eksempel på det, og skal bevege meg litt utover det vi vanligvis tenker på når vi snakker digitalisering. Nemlig også bruk av velferdsteknologi. Forskjellen mellom vanlig digitalisering, som mange av oss snakker om, og når vi beveger oss over på velferdsteknologi, at komponenten heter et eller annet velferdsteknologi. Men det er digitalisering av tjenester det også. I Oslo så bruker hjemmesykepleierne ganske mye tid, døgnet rundt, på å oppsøke brukerne ute i deres leiligheter. Hvis vi kan levere trygghetskomponenter, helsekomponenter, hvor også den digitale informasjonen fra de komponentene kommer til et responssenter hvor det sitter en hjemmesykepleier eller en sykepleier. Så slipper man mange yrkesløse besøk til leilighet X, Y, Z ganger veldig mange. Det er bedre ressursutnyttelse. Det er bedre for brukeren, man slipper å få besøk av ganske mange ukjente og nye mennesker stadig vekk. Samtidig kan vi bruke sykepleierkompetansen på en mye bedre måte, på det man er utdannet for og der behovene er. Så jeg bruker med vilje bedre ressursutnyttelse, og så sitter resten av panelet, og så er vi like viktig for oss som for andre å nettopp få til den bedre ressursutnyttelsen. Rett og slett fordi at vi kan ikke påregne å få økte inntekter. Vi kan ikke legge til grunn i kommunens planer at det skal bli stadig mer bemanning alle steder. Vi kan ikke skrive ut skatter, det eneste vi kan skrive ut er eiendomsskatt. Og for øvrig alle dere som er i forsamlingen her nå, enten har fått eller nå får et lite brev om eiendomsskatt. Men da er vi ferdig liksom med skattemuligheten vår, og det går ut elektronisk da, for å si det. Men det fokuset på både kvalitet og ressursutnyttelse er viktig. Så jeg er veldig enig i det som er sagt om samordning. Jeg er minst like utålmodig som dere i andre i panelet. Og så tenkte jeg skulle si litt mer om hva gjør kommunesektoren da for å samordne seg. For vi er 428 kommuner som skal levere de samme tjenestene, enten vi er små, eller vi er store, eller man er mellomstore. Og det er de samme tjenestene. Og så Oslo er på en måte en sånn Oslo eller Norge i miniatyr. Vi har 50 ulike virksomheter i Oslo kommune. Det minste er 5-6 ansatte, den største er 14 000 ansatte av utdanningsetaten. Og så har vi bydeler som har fra 40 til rundt 40 pluss minus 1000 innbyggere, størrelseorden ansatte 1100 til 1500, store virksomheter. Noe av det første vi gjorde, og da går det rett i det neste siste, eller den siste før meg, innlederen sa noe om, det var å si at ja, men noen må ha myndighet på tvers av disse virksomhetene i Oslo kommune. Altså det staten ikke har. Jan Tore Sanner, han kan ikke bestemme. Han skal drive modernisering, men han kan ikke bestemme. Man har Finansdepartementet sitt med pengene. Og så vet jeg, som også har jobbet i Finansdepartementet, noe om spenninger i sånne diskusjoner. I Oslo så er det sånn at ja, jeg har et ansvar på programmet for elektroniske tjenester, men det går videre enn det. Det ligger nemlig også at vi har et styringssystem i Oslo som har gitt finansavdelingen, som jeg da leder, moderniseringen ligger der, også myndighet på digitaliseringsområdet. Vi er de som har et ansvar i forhold til arkitekturprinsipper. Vi har et ansvar i forhold til gjenbruk, bruk av fellesløsninger, felleskomponenter. Vi forvalter også noen store avsetninger til digitalisering. Og så har vi laget noe som ligner bittelitt på et råd. Så skal jeg lage vår styringsmodell for arbeidet med innbyggertjenestene og løfte det også opp i et sånt statperspektiv. Den overordnede styringen, der er finansavdelingen, og så er det min sjef, finansbyråden, som altså er byråd, nestleder i byrådet, som leder en styringsgruppe, hvor
også mine kollegaer fra de andre som i statlige systemer og departementsråder sitter og ansvarlig for hva som skjer på deres områder. Vi har altså en veldig sånn tung forankring den veien styringsmessig. Men så tror jeg vi bevilger midler til digitalisering på en annen måte. Vi er nemlig veldig opptatt av at kunnskapen om behov, den er best der ute. Du kan ikke sitte oppe i rådhuset i Oslo, du kan ikke sitte i regjeringsbygget og treffe og være sikker på at du treffer i overveiende grad på hva er behovene, hva er det man skal gjøre, hva er det som er viktig for innbyggerne. Det kan de mye mer om, mye lenger ned i systemet. Derfor har vi bevilget penger som avsetninger. Da har vi sagt noen kriterier for å få midler fra de avsetningene. Og det går på at man må synliggjøre et behov, man må synliggjøre hva som kan oppnå med å gjøre noe på det området, og så må man, som flere var inne på her, også synliggjøre hvordan skal du realisere de gevinstene. Disse forslagene kommer opp, og så er det igjen jeg og mine folk som er et sekretariat i forhold til å gå gjennom, legge fram forslag for byrådet på hva bør vi så prioritere. Og så driver vi også oppfølging, vi driver støtteaktivitet, vi har et ansvar for fellesløsninger, felles komponenter, og vi jobber tungt og er drivere ut mot de delene av kommunen som gjør. Det tror jeg er en god måte å bevilge penger på, for det skaper også insentiver. Du får tak i den kunnskapen som ligger der ute, og den må være der. Da får du også fram både de store og de små prosjektene. Du får fram alt mellom himmel og jord i den prosessen der. Og den har gitt en gnist, den skaper en drive. Man ser også at det er en nærhet. Det er ikke en sånn ørkesløs vandring i forhold til å skaffe finansiering for gode ideer. Det andre går på brukermedvirkningen. Når vi snakker digitale tjenester, eller det som jeg kaller det, dette er tjenestedesign. Dette er utvikling av tjenestene, og det kan også medføre omorganisering. Det er det som er greia. Da må både brukerne og de ansatte være med i prosessen. Og da bruker vi en felles metodikk, som vi igjen har et ansvar for sentralt, som er en brukerreismetodikk, hvor vi går systematisk gjennom hva er det vi skal forbedre, hva er det vi skal endre i denne måten å levere oppgaver på. Og så tenker vi altså fellesbruk på tvers av Oslo kommune. Og så er vi en av 428, riktignok størst, men allikevel. Da kommer vi til mitt andre punkt i forhold til samordning. Vi har jo sett dette også statens streven på det området ganske lenge. Vi i kommunene har opprettet det som heter KOMIT, som er et eget organ. Det egentlig er, det er rett og slett et samarbeidsorgan med et styre valgt av det politiske valgte hovedstyret i KS. Det har liksom alle mandater, totalsummen av valgresultat på kommunesiden i Norge bak seg. Det hovedstyret har valgt et styre som styrer et organ som har ansvar for å sørge for denne samordningen. Har ansvar for at vi jobber rasjonelt, at ikke 428 kommuner hver for seg finner opp kruttet. Det er ganske bortkastet ressurser altså. Når vi skal levere de samme tjenestene, kan vi ikke da se på at noen er drivere på noe, og så bruker resten av kommunene det andre. Et sånt eksempel som vi da bruker også på, igjen på eiendomsskatt, er noe som heter SvarUt, som er integrert mot Altinn ID-porten og mot de elektroniske postkassene som dere bruker. Den ble utviklet i Bergen. Vi var med. Vi har bare rett og slett tatt dette videre inn i Oslo kommune. Ganske mange kommuner bruker nå den fellesløsningen eller den komponenten. Den er lett å bruke. De slipper å bruke tid og penger på å utvikle. De kan løfte dette inn nærmest som en sånn type byggekloss og komme mye raskere fram. På helseområdet, for å nevne det, så har vi satt i gang et annet type prosjekt som har det samme i seg. Igjen så er det Bergen og Oslo kommuner er med, 6 øvre Ringerike kommuner og Direktorat for e-helse. Og vi ser på, ja, for er det også samordning og samhandling stat-kommune. Det må ikke vi påtvinges. Vi ser at det er sterkt ønskelig når vi ser dette ut fra innbyggernes side. Der setter vi oss ned, så samarbeider vi. Hvordan skal man kunne for eksempel lettere å kunne effektivisere kommunehelsesiden i forhold til bestilling av tid og så mange ting innenfor de tjenestene som går på helsesiden på Kommune-Norge. Og vi har de felles interessene. Så det er ikke sånn at det er noe fiendskap mellom stat og kommune. Her sitter vi sånn virkelig
tett samordnet i full frivillighet. Noen kommuner jobber fram løsninger på vegne av hele kommunesektoren som de andre så kan bruke. Det er hele ideen med Commit. Og så er det ikke sånn at det da sitter noen ansatte fjernt fra virkeligheten i KS-huset her i Oslo. Nei, modellen er at det sitter en liten kjerne med flinke folk der som samarbeider med de kommunene som jobber ute hos seg. Så dermed så slår vi sammen ressurser sentralt, og vi henter inn ressurser og kompetansemiljøer i ulike kommuner for å jobbe med de ulike løsningene. Jeg tror dette er noe av veien fremover. Jeg er svært utålmodig, og ser tilfeldigvis på fungerende direktør også i Difi. Jeg mener at staten har mye ugjort her. Når vi på kommunesiden, både i Oslo, kunne ha gjort et sånt samordningsgrep, man har kommet ganske langt gjennom Commit-modellen på kommunesiden. Da har vi forventninger at staten også tar noen grep. Og det betyr også at staten, etter mitt skjønn, må sørge for å koordinere sine to IKT-bein. Nå har Kommunal- og moderniseringsdepartementet mye, men så har Arbeids- og sosialdepartementet helsebiten. Og når jeg var på møte i nyutnevnte styre i helsestyret på torsdag og fredag i forrige uke, ja, så var HOD representert som observatør. KMD-siden og Difi var ikke der som observatør. Og jeg mener at man må se også på tvers, selvfølgelig, på helsesiden og andre tjenester. For utenfor befolkningen så spiller det, som ble sagt her, ingen rolle på organiseringen der man opptatt av tjenestebiten. Så vi er sterkt utålmodige sammen med Difi-ansatte, tror jeg, i forhold til å få en tydeligere rolle for Difi eller noen annet organ som kan være med og hjelpe til med samordningen også på statlig sektor og dermed også i samordning stat-kommune. Så litt om noe av det som ligger under og som er utfordrende. Kompetansebehov, forståelse av bruk av teknologi. Jeg tror Morten som brukte det. Jeg er helt enig. Det ser vi rundt i Oslo kommune, det ser vi på kommunesektoren. Det er mangel på å ha denne forståelse på hva man kan bruke teknologi til. Det er noen steder, og det er de vi bruker i denne kommunemodellen vår, det er de vi bruker i Oslo kommune for å sette sammen litt sterkere miljøer. Men her ligger det en stor utfordring. Og i det kompetansebehovet ligger det også det å få drivere på plass. Vi trenger drivere. Du må ha flest mulig drivere inn her. Så skal jeg avslutningsvis komme inn på dette med involvering av leverandører. Jeg tror at alt for mange, i hvert fall på kommunesiden, antageligvis gjelder også staten, er for redde til å snakke med leverandører. Så man kjenner til anskaffelsesregler, man er redd for å trå feil, og så videre, og så videre. Vi er ikke det. Vi mener at det er en selvsagt ting, at det er en driver for oss å ha god og systematisk kontakt med leverandører. Det er på den måten man kan, på sin, vi kan få fram våre behov, for det skal vi være gode på å få fram. Og så kan bransjen se på, ja vel, hva er behovene? Hva skal vi gjøre? Skal noen småbedrifter slå seg sammen for å kunne levere noe? Hva skal vi gjøre med de produktene vi har for å kunne fornye de? Og så videre, og så videre. Men det må være systematisk, det må ikke være bare sånn litt tilfeldig. Men det er og blir viktig. Så hos oss så står døren oppe for å snakke med leverandører. Vi arrangerer også leverandørtreff for å tidlig få fram de behov vi har som Oslo kommune. Og den tar vi også med oss inn i den store kommunesammenslutningen. Takk skal du ha.